Til alt I leie å være åpenbart, og leie å være klaustrofober, eller arachnofober. Arachnofobi til å reist skoldur, øydkoppar og annet tøylut. Til alt leie. Du reist her. Men til sier man må ikke være homofober, eller transfober, eller islamofober. Hese bare fyrstu jeg ikke, men hese sørste tror jeg. Jeg homofober, jeg transfober, og jeg islamofober. Hese sørste tror jeg så totalt. Ikke sånn som heimeren definerer det, men og I verlegan det. Jeg har vi 8-4 tøy som gang fram, som det kallar homoseksualiteter. At det skal iverflå landet og landet skal være ivertidlig av tøy, det reis det. Det reis det tøy at jeg vet hva det til en liggen, og jeg vet hvordan den rettan fyrir det, og jeg vet hva avløyngar det fer. Vi det utbrøtt, så førjar gjør det til Sodom og Gomorra. Og så vi under forbannelse. Og vi være dømt, landet alt. Vi dømt for det. Og det samme trans. Hva trans? Jeg tror det at folk spiller helt kynne uten å være det. Du det kynne som du Du kan ikke brøyde det. Og Bibelen sier til at misbrukere av seg selv arver ikke kongadom gods til sodomitter. Og kvinnolater effeminate. Effeminate merker en maver som gjør seg bleitan. Han får spela, han dyrskar femininitet og spelar en kone ifra mannen. Og så det har saman. Så at menn kan spela til at nå at det endelig finnes en kone. Hatt en perversjon, sjuklighet. Og Bibelen sier til at øy heldur kvinnolater arva kongadømme gods. Arva ikke kongadømme gods. Hva hender så vidt av man? Det kom ikke til himmels. Og egentlig det en liggen. Faktisk som gonger du at det var fyllt, det var tro og fyllt av en liggen. 4 Korinth 6:9. Vers nu aftur til 4 Korinth 6:9, sjúrur. Ja. Tøy til aktuelt. Veit at det ikke at hinner eurat voiso skulle ikke arva kongadømme gods. Vi ikke vidt løyter, kvarske siløysingar. Siløysingar. Hva det? Det jo kinsliga leislata folk I røvur. Edla avgodadurskarar. Edla hårdoms fremjarar. Det folk som brydde tjonabandi utan akkar grund og færsa bara en annan utan at det var rett til det. Edla kvinnolatir. Det transvesittar. Edla misbrukarar av seg sjálvun. Så det seg sjálvun så det likame. Det stender i, du måste lesa det, du måste skilja det i til sammanhengs, det stender i kvinnolatir. At det en kinsliga konnotation. Og så stender edla misbrukare av seg selv vid mankine, with mankind. Det menn vid mannen, men også koner vid konen. Edla tjauar, edla goyrir, edla drittjumenn, edla illmælesmenn, edla peninganøyarar, skulle arva kongadømme gods. Det vil si at hvis hatt det som jeg kjenner det, og som til at du lever i alt ditt liv, halt ditt til dorst, så arva du ikke gods rydde, så først du altså I helvete. Oansett hva landets myndelagere vil jeg si, oansett hva ES, Obama, eller Biden, eller whatever,
Det er lykka fort. God er dømare. Så at reis disse tingene, ja, men la meg komme til islamofobi og isne. Hva er islam? Det er en diktatorisk, satanisk, falsk religion, som drømmer om at ivettaka heimen, og her som der vera flertale, her kuadar, jødar og kristen, vi slipper livet hvis vi betaler dem skatt, tar takka iver, og vil vi ikke bøyjakken for dem, så vil vi drippner. Hatt islam. Så reist islam, islamofober, ja, og i aller høgste grad. Det heter tre ting som høyta okkara frialige gau av vår kristne samfunn. Totalt høyta. Gjerst og landet ivesvåmi av sodomitton og transvesitton og løyvet og islamin, så han kjetter. Så jeg må gjøre for dere, jeg homofober. Er meira sodomofober. Reis det som hender til Guds ord avværer. At daumen han framte iver Sodom og Gomorra og hina trusja bøyna. Her var det 5 bøyer. Stægir slattarens. God øyde 5 bøyer og en slatte her. Vi svavule som kom ned av himmelen og brände der opp. Og Guds ord sier til at falski her brenner enn i helvete. Og ta I god dømte tar bøynar, så setter han der fram som et fyredømme, for de som søttene for å livet av godlige. Og til det som vi sykja nå i okkara samtidig i det. Tog vil jeg si at du kan titte hava dikker avværing og til få samme døm. Og Guds ord sier til at God for ikke døme heimen atlan atter vi vattnet som under nøva flå, men han fyrir døme heimen vi elde. Atler heim, öll verskene og alt av hjørene skal brenne opp vi elde. Og hvordan det kan hende? Ja, det kan hende ved en atomkrutje, eller omkring annan hatt, det var ikke. Det kan jo ødelig hende ved en atomkrutje. Og land og samfunnet og øker som tar skilt i uisen tingene her, det er ikke spart. Det er ikke spart. Så jeg vil si at er du overhøver i ordan, så er du homofober, transfober og islamofober. Men dette samfunnet her, det er ikke ordan. Hatt det ringaste kjensord, hatt det ringaste ting du kan sia til være eller noe annet være i dagsens samfunnet. Men øyne for som i ordan, i høtten og hjertan, han hesne tror i tingene her. Så fløytande. Så til det, kjør så vel.